Det hele startet da jeg plutselig fikk en telefon med et spørsmål om jeg ville møte opp på Gardermoen. Og ifølge produsenten var det mange kjente navn som gjerne ville være med på tur til København. Og By og Rønning har jo pause, så jeg tenkte med meg selv: takk gode Gud, nå blir jeg ikke glemt allikevel. Så jeg takket ja på stedet, for jeg ville være med for å øse av min kokkekunst i kjendis Masterchef på TV3. Mandag uka etter sto jeg nybarbert og klar, sammen med Per Heimli, Guri Skanke og Aylar. Og det eneste vi hadde felles på en mandagskveld, det var en gratis tur til Kjøben og en uke på hotell. Vi hadde tatt det samme valget, og nå satt vi alle der og tenkte: hvorfor i all verden er vi med på dette her? Men etter fire Jegermeister ble vi enige om det, at det viktigste i verden, det var kjendis Masterchef på TV3. Vi skulle konkurrere i å lage beste rett, og Hellstrøm sa vi får vel ta og starte med noe lett. Oppgaven for dagen var å lage entrecôte. For meg så er det kokkekunst på sinnssykt høyt nivå, og jeg må jo bare tilstå at jeg syns det er litt søtt å gi en blodig biff til en som aldri spiser kjøtt. Det er første gang en vegetarianer har vært med for å drite seg ut offentlig i kjendis Masterchef på TV3. Hellstrøm var som vanlig både sur og irritert. Han sa: det er den verste dritten jeg er blitt servert. At du suger på et kjøkken har du endelig bevist. Det sølet her, du ville ikke engang bikkja mi ha spist. Jeg sto og tok imot, men tenkte i mitt stille sinn: jeg må ikke begynne å grine, jeg er ikke kokken din. Dessuten er jeg komiker og ikke noen gourmet, og det var du som ba meg stille opp i kjendis Masterchef på TV3. Jeg kom igjennom innspillingen og var like hel. Der lå en blodig entrecôte med biter av min sjel, fra en fyr som helst vil lage enkle viser og komikk, men som takket ja til kjendiskokkeshow i ren panikk. At jeg hadde gjort et dristig valg, det har jeg nå forstått. For natten etterpå så sov jeg ikke særlig godt. Jeg drømte at jeg druknet i en diger crème brulé, mens Hellstrøm sto og skrek til meg i kjendis Masterchef på TV3. Moralen er: man prøver mye rart for å bli likt, og du kan mene hva du vil om det å være med på slikt. Men å ta et valg og stille opp, det er en ærlig sak. Og når mesterkokker ringer deg, blir dømmekraften svak. Og risken for å tape er jo alltid åpenbar. Det er klart det svir litt ekstra å bli slått ut av Aylar. Men så du meg på TV, får du bære over med at jeg tok et valg og stilte opp i kjendis Masterchef på TV3. Det var godt. Det var godt. Sånn kan det gå. Å høre deg dele den traumatiske opplevelsen.